at det her som avvidande spottar er alltid snakk om ikke døma. Jesus sier vi skal ikke døma. Det er ikke holdt sannhet. Det har vi ikke rett, som det sier. Jeg vet ikke skulle døma nekka som helst. Jo, hvis du leser alt det stikket her som det stender ui, så er nyestøvant han at du skal ikke døma hyklarist. Du skal ikke døma hvis du er sikker ut i sjálfur. Men hvis du er frujur, hvis du er røyner fra tog som du dømer om, så er du kompetent til å døma. Men han avverar om at døma, at være væren for å døma. Og vi to matar, det vil si, vi to matar ånder, skal du sjálfur være matar. Det vil si at du skal først mata til sjálvan, først døma til sjálvan, først teka bjálkan ur din egna eia, så du er førefyrir at teka bjálkan ur eianen og av brauertunnen. Lett okkur lesa det. Matteus 6, 8-5, ikke bare fyrsta verset, men 8-5. Matteus 6, 8-5. Døm I ikke, at det ver ikke dømt. Det vil si at vi forsøkt å døma, men vi er sikker ut I sjálf. Hvis vi dømer hyklarist, så ver vi dømt. Det er det som tar 17 parten merker her, at det ver ikke dømt. Tog jeg vidt hur døme tid døma, skulle tid være dømt. Og vi tog måte tid måta, skal tid kun atter være måta. Og hvor skoar du flysene som I eia braurs tuns, men huksarst oi bjálkan som I tunn egen eia. Flysen og bjálken til feiler. Hvis du skoar flysen og eia braurs tuns, men sart ikke at det som du snakkar om, det til lukka sekur, kanskje sekar I sjálfur, så du ikke kompetent til at teka flysen ut eia braurs tuns. Etla hvordan vil du sige vi brauertøyen, let meg hale ut flysene ut eia tøynen, og så I ein bjálki I egna eia tøynen. Så sier han, tøyn hyklare, fyrst kasta ut bjálkan ut egna eia tøynen, og du skal sutja klarlega, kasta ut flysene ut eia brauertøyns, som kvært. Døma han. Ikke døma han lukka som avdøma han, fordøma han, sier at det ingen chance for det her kalldøme det. Nei, men døma om det som han sier, det som han gjør, at det ikke rett. Du fullstendig røyner og frøyer fra tog, som du tåsar om, og du sørst en feil og I brauertøyen, og du sier det vi han, så har du en makt, en myndløyga, og en virkning, og I andan. Det hever det. Ja. Altså, lærdommen ursen her, leksian han, vi skulle ikke døma heklarist. Så du til heklarist at sier vi en bror, la meg hjelpe deg å gjøre sånn her, og så sagt du ikke til at du er nek sekar eller lukka sekar sjálfur. Nei. Du skal man rønsa seg. Og du røyner, så du førefyrir. Som det stender her, teka flysen ut eia brauerstuns. Takk fyrst bjálkan ut egna eia tøynun. Halleluja. Så stender i Johannes 6, hver var det her stod? La meg lukke hitje etter. Johannes 6, 24. Var det? Johannes 6, 24. Her sier han, døme ikke samsværende vi utkjøndene, men døme rattvoisan døm. Ikke samsværende vi utkjøndene, det vil si ikke overflatest, ikke bare det som eier ser, men døm rattvoisan døm.
Ta du dømer et ting, let oss være rattvust, virkelige, og hver lærer du rattvuse? Ut fra Guds åre. God og i sin åre sier der kvært og synd, og kvært og ikke synd, og kvært ratt, og kvært renkt. Og du kanst oppa Guds år, kunngjera, hatt ratt, hatt renkt. A liv og i hæson synd, God sier i sin åre, hva han gjør vi faktisk som lever i hæson. Hæson her. Men ta du sier det, så må de ikke kunne si, ja, men du lojka ringer hvis ikke verre sjalvor. Du kan ikke si at vi annor ikke røyja, men så vet at det er at du røyja sjalvor. Du kan ikke si at vi annor ikke drekka, men så vet at det er at ser ut i ødla malorska søsta sommar. Skuidfotland her, et langt ærestande. Så er det anka, så slær det bakvars du. Men du røyne fra tog, og de vet det vel, og du sier det, så taler det, og så dømer du rettvisende om. Eller du sier, ja, det var sikkert nøyde, liv ikke hårde. Vi det ikke av tog at hårkattler skulle ikke arve kongadømme Guds, og det hever du på Guds år. Det hever du på Guds år. Ja. Og så er det 4 Korint 6. 4 Korint 6. Her som Paulus skriver til menigheten i Korint, og han hever ettermot her etterfæra til versligt dømsvald at døma og søken i mittel brøver. Det var akkurat utstandande og et eller annet klanter og akkurat strøy i mittel brøver, og tar færa til versligan dømstål at døma om et her, og færa ratten ved hver nøren, tryggvande brøver. Han hei etom fyrt her. Han sier til ønsken så fræver til middelen at han kan døma i som male. Døma? Hvordan da? Jo, bare vi godlig visdom. Vi kjennskapet til Guds ord, vi kjenner Guds lov, Guds hjärta, Guds hoksan, Guds hoa, vi tar hva ho Krists stender i skriftene. Ja, han sier da Vittor at tar skulle døma det. Tar skulle døma det. 4 Korint 6. Hva i nekker av tikkun, hevande øyne søke møte øyne øron, færa i ratten framme for hinnen øyrattviso? Ein verslir dømstøler øyrattvisor. Til at de kjenner ikke godt. Og ikke framme for hinnen høylavo, til høylavo skulle du kjent rattvise og kunne dømt etter Guds hjärsta, etter Guds hjärsta-leie. Kunne dømt som om det var god som dømte, du vorst. Dømt rætt. Vita tid ikke at hinner høylav til vita, så skulle døme heimen. Apostlaner vera setter av 12 dømstølar at døme hinner 12 attergods. Hinner 12 atter Israels. Og vit hinner høylav skulle døme heimen. Ta heimen skal dømast. Og om heimen skal være dømter av tikkun, det tid avverdig at døme hinner minst du sætjer. Vi skulle døme heimen. Kunne vi så ikke døme og innen minste søken? Jo, da kunne vi vust, vi gjør en åren. Vet at det ikke at vi skulle døme enklar? Hver mye meira ting som tilhører sin løyve? Vi skulle døme enklar. Men så må vi kunne døme ting som vi vil ikke sin løyve. Tilhører sin løyve. Om tid til å hava dømer om ting tilhørende sin løyve, sette tøyr at døma som minst omhyllende i kyrkjene. Han meter at det er så lite at sjalt ein et nøyfrelst menneske som lagst, kanskje sitter attesta bunch, eller hva man skal sige. Men det hever finnes Guds anda. Og man snakkar vi folk som har vært frelst i 8 eller 2 år, det ugen, det svenk etter gode, så lærer Guds ande deg utrolig kjøtt. Jeg kunne vite nesten alt på 2 år. Jeg har sett det ofte. Jeg taler til til skammar. Det så at det ikke ein voiser med over til hver middelen? Nei, ikke ein som skal være føre for å døme i middelen brøversynar, men brøver for i ratten
vi brauere, og ta framme fyrir tøymum vantrykvande. Nu, tog det alldøylis og en feilur tykkara mittlun, av tog at tid fær ui ratten hver vi gjørum. Hvor teka tid ikke heldur euratt, hvor løyva tid ikke heldur tykkun sjálvar at vera sviknar. Heldur enn det skulle man bare lett seg være sviknan, onkur jo stjål okkur fra der, og jeg skulle lett at færa. Jeg fær så ikke ratten, jeg fær så ikke sæksøtja, og fær i ratten og strøyast og lett allan heimen søtja til aldrin. Men det er det som det gjør ut det. Sjálv tryggvande folk. Høyrer man om, jeg vet ikke. Jeg vil ikke vite avsløykon. Nei, vi er kompetent til å døme. Døme, altså, døme oi og nær søk, hatt er ikke rett. Og å si det, og vi øya si det. Vi øya være ljus og salt i sin heim, så langt vi er her. Ja. Jeg opplevde det at jeg sitter ved et bord, her som med var, det var tryggvande folk, så det skal helt helt, så vi et bord, og så sitter jeg med og skvaldrar, og tåsar om det han sildi ut i Grønlandet, og hvordan leislater disse konar var, kom ombord, og det var alt, han snakket om, det var så skiltet og naturligt, og man sa bare, altså, du varst, det låt sig ur, kom in i kammar och bjöd sig fram. Jag såg att jag mentan här och han ville rättvist göra det. Han ville rättvist göra det. Och jag sa ansikten av Tommen tryggvande att de miste ansikt. De miste, de blev kam, de blev følen, de kam av oss. Og hans nær godleise mæveren spente seg opp, og han tvorst ørste av oss nær, og igjen i 5 minutter vi båret. Og så bare stidler her, skal man si nekka, skal man ikke, så spør jeg bare god herre, hva gjemmer okkurst? Og så Arne var det av, så bare, kjem det bare, altså. Hatt kavhøyen fænaskapur, hatta lujtist pura svartankon, hatta kallast hår, og om det er i Grønland eller hver det så det det. Ferdut. Og det ble lukka som bara, det var akkurat som en spann av kalde vattnet var også man i bor, men det fløyta jo. Lei lukka leoi. Sannløgjen var sagtur. Og det er sannløgjen. Altså, det sier, ja, men soringar bannast, eller ja, det er bare soringar. Soringar kunne bare tekka seg saman og djevast vi har bannast. Det er bannast i sorin, for du jo, altså, det lykkes nek bannast her som det er nekker ærestane. Det er ungen omskyllingur. Det er ungen omskyllingur for at grønlendingar liva i siløys i hårde, bare til jeg tar ikke vita betur. Ja, så må du bare få vita betur. Det var bara till att det är inte utan grund att folk norr i Grönland ligger skjute på en annan. Tog att det för allt ut i rådlöse. Folk vet inte för pappa som är. Familj är bara som bäst blir till. Outroskap och allt det här. Det elver till hätor och rådlöse. Det är inte frier i samhällen. Inte skipan, inte regla. Inte ordan. Ja. Men så var det at Lukas som, pratet kom atter i gang til her, men jeg falte bare, jeg trekte meg bare tilbake, sette meg bare i en annan stål, langer vekk, her som jeg sett. Og så blir jeg, snart vi holder andan om det her, bare jeg kan nevne det igjen. Og så får jeg en sjøvn. Det kommer svør opp her. Det røys og svør opp i mer. Jeg så båret. Altså, jeg så her som jeg sett. Lukas med bare tog som vi har i andan. Og det kommer svør.
og ta fettler, og svør, som så sånn her, og ta fer ut mot i ansikten og sånne godløsningen som vil det spudja sånne ansikt, og som vil det kløyna sånne ansikt, sånne siløyses ansikter ur Grønlandet, om man lever okkon. Svøre for, og ta fell ned i ansiktet her, og ta skær ansiktet av, ansiktet datt, og så hugsa jeg om det. Jeg hugsa om det, ta i hansara ande, djevelsens ande, røys opp og vil det spudja alla sånne auhumsko ut om man iver okkon, ta sa jeg at de kristne mistu ansikt. De mistu ansikt. Og han var bræsen, og i sånne godløse, bræsen og stolter. Men ta jeg hei sagt, ta jeg hei felt av en døm, ikke for han, men om det som han sier. Jeg sier hatt det kavhøyen fænaskaper, hatt det hår, og det vil alltid være, det vil alltid. Og til ut fra en bibelskon standpunktet, til du er Guds årsida, det visste han jo, han var ikke for vidt der, og jeg hugsa om det at han var. Ja, og så hugte jeg på han atter. Han hei mist ansikt, han var fullstendig urlaten, smokkavur, ferdigur, urlaten, avkladdur, nætjen. Han sa at godløse var bare avduga. Avduga. Og det er rett. Det er rett å gjøre det. Det er rett å gjøre det. Jeg sa at Sverige kom opp, og så felt det. Banks! Og så hukte jeg atter på det kristne. Nå, de sa du bor, jeg satt bare i en ståle ærestand i stoven, ja. Nå sa jeg til hikk, de kristne hadde finnet ansikt atter. De hadde finnet sutt, sånne kraft, sutt dæme, sutt rette anlidsbra. Og de godløse var jo urlaten. Ja. Ta øyra vera så, du. Ta øyra vera så. Harmljavene kapittel 2, vers 14. Harmljavene 2, 14. Tøyne profeter hava seg fafongt. Altså, profetene var suttjarar. Tar hava seg fafongt. Fafongt. Tar du av tog at tar ande var ikke rett vendur, tar var ikke sanner tilbjere, sanner etterfølgjere av gode, men tar var andlige menn, men tar hjersta var størst møtvis heimen og møtvis øren godon, tar var ikke sanner tilbjere av gode, tog sau der fafongt, det som der sau kom ikke fra herren, tar helt det kommer fra herren, men det kom ikke. Tøyne profeter hava seg fafongt og favitskott ting til tøyn. Du hadde sett det og kunnskjørst om det, og følt seg fyllt av den. Og tøyra var ikke avdekka tøyna misgjør. Avdekka til et avhilja. Du varst, folk vil alltid krekva sina misgjør. De vil krekva seg. Og en sanner profeter, han avdekka det. Han sier sannlegan om det her, så at de føler sånne blikt og sånne føler skam, og føler seg nætjen, som til at de så. Og i Guds egen. Og hva skulle det så gjøre? Jo, lykka som Adam og Eva, de må flytja til herrens, og herren må seima dem om kyrstlar, fyrkleier, og klea deg, klea tåra nakne. De bliv væro vid sunna nakne, at han av de hadde synda, og herren kladde deg. Vi skinnbunnen, de vil si her måtte et lamp slaktast, og de bliv kladd vid skinnet, og til lampe som Gud nå har slakta til Jesus Kristus. Og vi vil være øylaten og kladd og i hansara rattvise. Gud leter okken ui Jesus Kristus rattvise. Det er sånn rattvise. Fullkomlig sånn rattvise. Som klæger okken og dekker okken, men øysene vasker syndene borster. Så løs at hun er vekk. Og fylgjer du etter Jesus, du en gjerar i årsins og vaska der daglig i årene så vil du røyner
inn av båten. Således at du ikke elskar synd, ikke søker synd, du er anstegt for synd, og du er føre for å sia hva synd vi oppført bor. Letta svøre fatla og choppa høtten i av. Du skiljer hva du mener. For at jeg må søkja sånne nakne, og være væro vi sånne synd, avdekka tørra synd. Og hva skulle det så gjøre? Ja, men til flutja til Herrens Jesu Kristus. Sjåvande, det varst du jo. Ja. Iger. Jesaja 8:8. Jaila harst, cry aloud, jaila harst, spær ikkje, litt opp tunna rød som en lour, lett han jaila ut. Og søyn munne falskje tåra brått, og Jakobs huset tåra sinter. Ikke øyde jeg dømere her snær, stilla seg ut av jaila harst tåra sinter. Ikke døma. Jo, det kanst du vust, hvis du hever tidje bjolkan ur til negna eia fyrst, så kanst du vust sia falskje hva det rett og hva det rengt. Det kanst du vust, og det øye du å gjøre. Men det kanst du ikke gjøre hvis du er sikker ut i sjálfur. Så er du bare en kjensel og en skam, ikke noe. Så er det Romerbrev 2. Romerbrev 2. Fra vers 16. Så i tu er kallar vi jøde og kvilist i lauene og gjerstuna rausane av gode. Og vorst hans er vilja. Og vi kjennerst de tingene som mer avbær, verandi undervustur ut fra lauene. Og sannførder at du sjálfur en velløyere tjatt blinto, og et ljøs tjatt høymon som i myskri. Ein undervisare tjatt henne faviskuto, ein lærare tjatt nøyføringon, kan man være til? Sjálvande. Men så skal du være førfyrd og kompetentur, som hever sni av kunnløyganen og sannløyganen og i lauen. Her er en sannløyg i lauen, så sannlig er det til. Lauen er ikke avskaffa. Hun er oppfyllt i Jesus Kristi. Ta i Jesus Kristus bor ut her, så er hun oppfyllt, han er oppfyllt henne. Og tog er alt, her er ikke et bottenlest døyge ut her, ta han kommer inn, så er alt oppfyllt. Upp til topp, blubb, høyt opp til, her til. Fullt. Her vantar ikke. Du er fullkomlig rettviser i hånden. Og tar du varst her, og opplever det, så har du iveskått og kraft til at liva samsværande. Hvordan skal en rettvis gjør du liva? Han skal liva rettvist. Hvordan skal en halvgaver liva? Han skal liva høylagt. Det sier seg sjølt. Men han er omgang til høylaver av til at han klarer livet høylagt. Han er høylaver av til at han er halvgaver. Han vet det. Til det han stender av. Men han får kraft og iveskått til at livet som det som han er, til at han vet at det er det som han er. Jeg er høylaver. Jeg er rettviser. Årsaker av Jesus. En underviser er ikke høyne faviskot og en lærer er ikke nøyføringen, som hever sni av kunnlaganen og av sannlaganen og i lauene, så sier han, to testvekkene som lærerst en annan. Lærerst du ikke til sjálvan? Hatt er akkurat det samme. To som sier andre skulle hatta, lær til sjálvan først. Lær det før det ivra til sjálvan. Og vær du en gerar i årsins, og ikke en høyrar i øynans, og her vi svøyger til sjálvan. Men du en gerare, og en som kjenner, og en som stendur, atoi, så du førfyrir å si vi andre. Hva er rett og rengt? Ja, to som prætikast at en mæver skulle ikke stjåle, stjeler to? Sjálvand ikke. Sjálvand ikke. Så hvis du gjør det, så kan du ikke prætika til at andre skulle gjøre det. Og kan ikke prætika til at man ikke skal stjæla sjálvande, men ikke en tjavur. En som ikke stjeler, han kan prætika til.
Tu som sier at en maver skulle ikke fram til hårdom, fremmer til hårdom. Og sagt du til ikke til at vi kommande må kunne si at jeg vil aldri fram til hårdom. Jeg vil aldri løven stjåle og tidsjegummi. Ja, det passer ikke. Men det et sted som øyder at man har gjort okkur fyrr, og til at man onkodøyna og i løyvene har snav og i øynene, men så et annet sted som øyder at vera gjør det frøyur, røynsavur, løster fra tøy, og jeg vil ikke det, og jeg har ikke hånda og tøy, jeg elsker ikke de tingene, jeg vil anstrykt for dem, jeg vil omgående gjøre de tingene. Jeg røyner daglig ikke gjøre de tingene, tøy at de høver ikke munnen herre frelsere. Han vil at det skal leve høylagt. Og du en som stender her, og at vet at det om det, så du for at sia. Og til han har vekt. Han har vekt. Ja. Det det som så at kunne vi døme, ja, det kunne vi. Men ikke hyklerisk døm. Vi skulle døme, ikke etter utkjønt, men rattvisan døm. Johannes 6:24. Døme rattvisan døm. Rattvisan døm. Så du, vi kunne døme og sia og at her, men menneskelige dømer, han så lite. Han så lite, men det er som vi alltid må liv og ljøsene av at øyna for kjever en endelig dømer, og det framfor det gode. Og her måste du være avklar av, her måste du ha tingene oppgjørt. Du kan ikke komme her vi sint framfor der. Så fettler du når man i det, du vil dømter. Tja som må genga sintene fram undan til døms, tja øren fyllt jeg der 18 nå, 18-4. Hvordan det ikke her? Sintene satt der, det framfor? Eller der huldt der, og 18-4? Det blekkar atrom til bæk? Hever Herren blekka sindertunnar atrom sitt bæk? Og søkt der og i glömskunar døytje? Han har søkt munnar i glömskunar døytje. Ja, og vi fisk ikke etter dem. Der du her. Halleluja. Og frujur? Frujavur, frujholdsavur. Frelstur kommer fra å være frujholdsavur. Det er det man har et åk, nekka som la av øynene, og åk er tidlig av, og man frujholdsavur. Herfra kommer frelstur. Ja, frujholdsavur. Hvordan vi det her? Det tunn sint? Kast atrum bæk? Den gjør det opp? Halleluja. Liv og i ljøsenen av tøy. Og liv rettvist. Og rønsade. Tekke bjálkan og flysene og alt det høyle ut eianen. Skåla vel to. Og blekka det vekk. Og gjør det foran for at choppa høtte av. Chop, i Jesu navn. Amen. Da man gjør så som at her, så det ikke to. Da man vet at noe hendte, så det ikke to. Det er god ut her. Du opplært av Guds ord, og Guds ande bruker det til noe. Til noe. Rusko i mennesker. Så sier det, ja, men god, og jeg legger omkan. Han vil bare oppmuntra og få ødla blåma. Og i sånne godløse, kanskje. Når han choppar vust, han snittrar bæg som vinkar, og han choppar annor nyer. Han skjer av dem, han ganske prikar ut deg, og det for sånt. Han mener det vel, men øyne for det er avhøgt. Og bleka ui elden. Forst du ikke av tog som en sekvante? Og til det at det er avfætlige avvitande til flest og tryggvande jo. Helt utroligt. Det er skammelig.
Og jeg heldig til at som som kallar seg tryggvandi det slett ikke. Det bare til forderv. Du kan støyde det av mennesker som sier seg tryggvandi, de kunne sitte ved et bord, og de til hjeltast. De kunne godt kreve flaskene av bordet, de kunne stola til dans og svans og horaroi, og fortelle til hjeltast søvner. Sitter vi et slukt bord, så kunne det være månande egosligere enn bare två lite choppande setningar. Jeg kunne give vidkommende opp til Satan allmänt. Akkurat som ikke. Men hvis jeg har det i andan, til omgående til at man, ja, nå får jeg gjøre det her. Du huksar og pura kaltor, avbiande, avfyllt av Guds nærvaro, og så gjør du det bare. Ja, så det skralltømt, så det bare to, og det føler deg. Det føler alt. Men du et andlet menneske, fyllt vi halv i andanen, som hever bie, og bier åren, og knapt blir følt av i andanen, det kommer, og det ikke bare pikkelig sinter, det størst. Du fotler av det. Og du varst ikke avfyrir du vil gjørst det. Og du har ikke pette samvetskubit av det iver høver at han har. Hatt det var bare til. Hatt det var innlysande. Hatt det var til. Og her bare slatt og sjekk hvor hatt det er. Ja, hatt det var til. Hatt det måtte sigast. Og du sier det ikke i hetere. Du heter ikke. Men du heter i syndene. Du heter i det ytla. Du sier du da. Og jeg kan ikke du vil til at alt skulle være frelst til det som Herren vil. Han vil ångan syndarens deg, men at han må vende så at han må leve. Til det som Gud vil. Og det vil du også. Ja. Nå jeg vet til at Gud kan være strengere vid sin egno, hvis det ikke lever rett. Det som kallas i etter hans navne. Det som kallas i hans men spela hund og avvirka heimen og teir undan seg bæra ut i langur godløse vi sånn ringa fyrdømme vi til at de ganske verje nekar til helt utroligt helt ufæteligt jeg sier det bare akkurat som det at jeg har sett baptister ur Klaksvik baptister ur Klaksvik. Man fikk vite at hesten baptist, hatt alt, hatt Klaksviks slæge. Og så sa man deg, og tøyliga som teimaner var leiser, ta var det ringare, det var verre enn nekar annar. Det var verre enn aufrelst kyrkjefolk. Hine som bare ja, du kan kalla det religiøs eller et eller annet. Men jeg her, som jeg da, ikke alt, men som er av sånne klappskyringen, betesta falsen her Norge. Man kunne, ja, simpelthen devilrent, altså. Fullstendig devilrent. Tvøyfølt helvedesbøten. Hver har sagt tom til at de frelst, ja, det var jeg ikke. Men det akkurat som at ta i deg slupp og leis, så tante deg Satan vid turbokraft, verre enn nekar og i håpen hun. Hatt det vi sier. Da rister man bare ved høyden hun. Da sier man bare til her akkurat ravruskande gale vi lærerne, og til hva det hva det er. Det er dette Åsas, Eifaf, Svansesjadekon. 17. Timotheus 2:9. Hevast hetta, grunnvødler Guds stendur tryggur. Hevandi hetta innsikle, Herren kjenner tøy som hansara, og let kvønt han som nevner navn Krists vujja fra misgjer. Hetta herrans grunnvødler. Tei som han kjenner, tei som verlig hansara. Han kjenner dei. Tei frelst, tei vaska av Jesu blaue. Tei kommet til hansara.
tar det alit og rattvise og evige frelse Jesu Kristi fullgjørda versk og ikke anna. Han kjenner deg. Og, det er et anna. Det er til at har du nå nevner navn Krist, let kvønt han som nevner navn Krist, det vil si han nevnes etter honom, tåsar om han, kristen, ja, så skal du vujtja fra miskjer. Du skal vujtja fra miskjer. Let kvønt han som nevner navn Krist, vujtja fra miskjer. Ja. Ber det til at mennesker kunne halda seg vera frelst, eller sige seg vera frelst, eller at det var fortalt om at det frelst. Jeg sett om bare torsdagen og øynene sol i skåpen der. Jeg sett om klaksjusinkur. Han nevnt og så han kjentur. Jeg har ofta nevnt han før. Utrolig ofta. Han sett her og tog seg vidt for halvfotla drittjemenn. Og han sett og fortalte dem at han var frelster. Det var gledebåskaperen. At han var frelster. At han var godsbød. Altså, så, og sånt som han sier, ja, hatt er vel ordan, men så kommer han atter til det til. Vi er godsbød. Tid er godsbød. Det var det som han ville fortelle dem. Ja. Drukket der bare mør. Og han kunne godt ha fortalt dem til 100 ferier. Som Hitler sier at fortell då en liknande och ofta så för folk att trycka henne. Du vet, det är propaganda det här. Propaganda. Nej. Och ett omvänt människa kommer synda. Nej. Det är tog vid må avduka tess misger. Det man kommer syns erkännelse. Nejars människa mot. Hvor skal bjerkes mer fra som deg hans likam? Til enden av Romerbrevet 6. Du måst komme og gjøre alt Romerbrevet til Romerbrevet 6, og er du klar til å komme inn i Romerbrevet 8. Du en egna rattvis som er avkledast. Og det er imot til sannløygan. Det er imot til det at døma rattvisan døm. Døm ikke etter utkjønt, det vil si døm ikke henne flenk, ikke etter utkjønt, ikke etter kjøtun, ikke etter kjøtligen eion, men rattvisan døm til er etter Guds åre og i sånn i høylt, ikke bare lyttel om parsten. Du skal være opplærder av alle Guds åre, og tar du innteker Guds år, så skal du eta det alt. Ezekiel og Johannes og Patmos tar auto baukarutlene. Alla. Auto hana. Og hun var søt i munnen, men hun var barsk i bøtjenen. Guds ord smakka vel, men tar du etter det, så fører det visse løying. Det ikke man kostar der, til det borska. Ja, men tar du etter alt Guds ord, og erst høylur, høylstøyptur, og full byggvin, full møtavur, full vaksen i Kristi, og livet rønt, og helte det fra misgjør, hvor ikke fra misgjør, så er du fører for å døma, og døma rattvust, og ta i til bier og høyre farta fra gode så snart, så er det som om god dømte vi ter. Ja. Som om, det som jeg sa, at jeg sett meg nye der, at svør kom, det kom innanfra, det kom ur bøtjenen. Her som anden bor, out of their belly shall flow rivers of living water. Ut ur bøtjetarra skulle floa streimer av levande vatten. Gå opp her, utgjøk munnen, og så felta. Og ta två setningar gjør du en andlig gjerning som jeg ikke gjør det. God gjør det. Det er det. Amen.